Jævlig kontroll. Det har du aldri hatt. Da, 1, 2. Vi gikk 2 fra vår. 4, 5. Du har telefon også? Fy faen. Han har ikke lett. Du ser hvor mye han bidrar med, da. Det er jo faen. Det er helt åsvist. Ja, da har du jo annet. 7. Børven, 8. Passer du på Børvindalen, Ulrik? Jeg passer på at han tilgjengelig. Veldig bra. Du kontrollerer kontrolløren. Det er bra. Støtter du kontakten til... Hvor mye er det på nå? 8. Han teller ikke. Litt tempo når du har fløsa. Ja, men det kan vi kjøre her nå. Vi bidrar da, vi kan ha 200.000 kroner. Kanskje greit. Jeg tror vi nett får gjennom filmen etterpå. Her kan vi altså kontrollere. Her er det kontrolløren og kontrolløren. Det var tilfellet feil. 1, 2, 3, 4. Hvor mange er det? Jeg sier bare 30. Nå siste var det godt, så sier jeg bare 30. Det var et antall kolder, men jeg vet ikke hvor mange kolder som er bært ut. Send deg til chatten. Isak, kan du sende deg til chatten? Kan du se forskjell, eller? Litt lenger hår, kanskje? Han er høyere. He's taller, man. He's taller than me. He's taller. Fy faen. He's much taller. That's crazy, man. He's so tall. Jævlig mye trening. Mye moro. Vi får jo med Anne-Helene, som skal hjelpe oss litt på den sosiale biten, og få med gutta litt ut og spise og kanskje kose seg litt. Så blir det mye trening, som Fagma har sagt. Så det kommer til å bli en god kombinasjon, og det blir moro. Gleder meg. Nei, det blir spennende. Gleder oss. Så satser på spilltid og et herlig treningsopplegg. It's gonna be, I think it's gonna be good for a lot of practice and good weather and good pitches. It's gonna be good to be all the time together. So we're gonna have time to start working in things to for the next season. So I'm looking forward for this training camp. We're gonna have time to work in details. That's the most important. Focus on the details and start slowly with progression. So it's gonna be good. Nei, det blir en flott treningsleir med masse gode treninger, og vi gleder oss veldig til varmen også, spesielt. Nei, jeg gleder meg til å se deg på banen, som sagt varmen. Det kommer til å bli veldig fint, så vi får kose oss med litt ball der nede. Sidi? Sidi? Ja, bror, det. Du drar litt nøyak, her er jeg. Nei, så bare sett den her. Mye husk på. Ta med kofferten, Trond. Det er lurt. Nei, dette er bare filmtriks. Den må ikke gå på tiden. Yes. 30. Job done. Snakkes. Takk. Vi ses.